Ride or die? Ride or die. Ride and die. Ride and die. What? Det ble nesten ikke like godt meg, da. Ja, da var det det. Funker da. Skikkelig gjørmøl. Ja, det var ikke skikkelig. Halvveis, gjør det, gjør det med her. Oi! Det er ikke mye som skal til før vi er på en portering her, ass. Oi, Her er det bare å ikke stoppe, Kenneth. Tror jeg. Oi. Å, fytti grisen. Jeg må bare beklage til vaskemaskinen om det en gang. Å, det var blitt, ja. Å! Oi, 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 oi. Ah, lukta drit, gjorde du. Er du din?
Jeg begynner å skjønne hvem det er ingen som går her. Oh, yeah.